Hei, mitt navn er Jillian Gottfredsen, og velkommen til denne CD-en som heter Den helbredende hagen. I denne meditasjonen kan du få anledning til å praktisere avspenning og visualisering for å kunne stimulere din fantasi og øke din bevissthet, og derved vil du balansere, sentrere og helbrede deg selv. I gamle kulturer var det en forståelse for at healing skulle finne sted, og var det nødvendig og viktig å rette seg inn med naturkreftene. I våre moderne samfunn har vi mistet denne forbindelsen til naturen. Vi har mistet vår evne å tilgjengeliggjøre helbredende energier som er rundt oss. Hensikten med denne meditasjonen er å gjenskape forbindelsen med disse energiene og med ditt indre lys, det lyset som er inni deg. Dette glødende lysenergi er kjærlighetsfremmende og helbredende, og det vil tillate deg å bli styrket, healet, sentrert og balansert. Så for å sette i gang, finn en behagelig stilling. Du kan enten ligge eller sitte, med armer og ben ut fra kroppen, og med ryggraden din rett. Pass på at du kan forbli uforstyrret cirka 3 kvarters tid. Slå gjerne av mobiltelefonen din. Og bruk litt tid til å finne en behagelig stilling. Og pass på at kroppen din er behagelig, og hvis du har vondt i nakken, kan du gjerne støtte nakken med en pute. Hvis du har vondt i ryggen, så kan du gjerne sette en pute under knærne dine, slik at korsryggen din får kontakt med underlaget. Flott. Og når du har funnet en behagelig stilling, trekk pusten rolig inn, og vær oppmerksom på pusten din. Og når du puster ut, så kan du, hvis du vil, la øyenlokkene falle rolig og uanstrengt nedover øynene dine. Og begynn å puste i det tempo som er mest behagelig for deg. Rolige, dype åndedrag. Tenk på en ballong. En ballong som rommer hele kroppen din. Og i det du puster inn, så utvider ballongen seg. Fordi veggene er myke, varme og elastiske. Og når du puster ut, går veggene rolig tilbake på plass. Og kanskje de faller litt om hverandre. For hver gang du puster ut, føl at kroppen slapper enda mer av. Kan du slappe enda mer av? Hvordan ville det være å være enda mer avslappet? Og nå vær oppmerksom på din venstre fot. Og føl at din venstre fot slapper av. Bare gi slipp. Og det er nå helt avslappet. Og din høyre fot slapper av. Helt avslappet. Behagelig avslappet. Bare gi slipp. Og la alle tanker, bekymringer og uro bare sveve av gårde. Og nå vær oppmerksom på ditt venstre ben. Og føl at hele ditt venstre ben slapper av. Idet musklene gir slipp. Og hele ditt venstre ben fra ankelen og hele veien opp til hoften. Og nå helt avslappet. Og nå vær oppmerksom på ditt høyre ben. Og føl at ditt høyre ben, hele ditt høyre ben, slapper helt av og gir slipp. Hele ditt høyre ben er totalt avslappet. Og tenk
at en vidunderlig avslappende bølge brer seg opp fra under dine føtter og oppover dine ben, inn i kroppen og oppover din ryggrad, og hele veien ut til armene, som en rolig havbølge. Bølge etter bølge ruller hele veien opp fra under føttene dine, og bølgene ruller hele veien opp over kroppen din og hele veien ut i armene dine. Det er bra. Hele din kropp, fra halsen og nedover, er nå totalt avslappet og varm og behagelig. Og kanskje du merker at din kropp føles veldig, veldig tung. Eller kanskje det føles veldig, veldig lett. Og det bare betyr at du beveger deg dypere til et enda mer avslappet sted. Bra. Og nå rett din oppmerksomhet i halsmusklene. Og tillate halsen din og nakken å slappe av. Det er bra. Halsen og nakken slapper enda mer av. Og nå la kjevene og ansiktsmusklene dine slappe av. La munnen din åpne seg litt hvis den vil, idet de sterke musklene på hver side av kjeven slapper enda mer av. Bare slipp de fri, løse, varme og avslappet. Og nå rett din oppmerksomhet i det området rundt øynene dine, og de små musklene rundt øynene dine. Og føl og kjenn at de bitte små musklene slapper helt av. Bare gi slipp. Og slippe de enda mer. Og merk hvor behagelig og varm og uanstrengt det føles. Og følelsen beveger seg oppover til øyenbrynene dine, idet øyenbryn og pannen slapper av. Kjenn at musklene slapper av, og bare gi slipp. Hele hodebunnen slapper av, fra pannen og hele veien til bakhodet. Og nå rett din oppmerksomhet på innsiden av hodet ditt. Alle tanker bare svever av gårde. Og føle at hjernecellene slapper av. De fungerer helt utmerket, men samtidig er helt avslappet. Hele din kropp, alle tankene, slapper helt av. Og snart kan du få anledning til å reise gjennom en hage som kan vekke mange nivåer av opplevelse. Og du blir bedre kjent med deg selv. Som den fantastiske og unike vesen som du er. Så nå, forestill deg og visualisere deg selv i nærheten av en vakker åsside som skråner lett oppover foran deg, og det vil være ingen allergiproblemer. Det har nettopp sluttet å regne en lett dusjregn, og du ser en vakker regnbue med mange farger som rekker over åsiden og ender rett foran deg. Ved regnbuens slutt, like foran deg, ser du en vakker pose. Og du tar opp posen og ser at inni den
er det mange magiske frø. Magiske frø som du kan strø utover på din vei. Og nå, begynn å bevege deg fremover mot skråningen, og rekk inn i posen din, og strø noen magiske frø utover rundt deg. Og om et øyeblikk ser du disse magiske frøene begynne å vokse og blomstre, og du ser mengder med mange vakre, røde blomster. Se de strålende røde valmuer vokse ut av bakken. Og du ser røde tulipaner åpne opp til morgensolen. Og du kan lukte den søte duften av røde roser like ved deg. Opplev en følelse av rød idet den røde fargen omgir deg. Og du beveger deg fremover gjennom de dype røde blomster. Og forstå og erkjenn din egen fysiske natur. Husk alle de fysiske erfaringer som gir deg glede og som behager deg. Erkjenn alle dine fysiske sanser, syn, hørsel, smak, lukt og berøring. Sansene som tillater deg å være en del av livet. Og oppleve gleden av livet. Og du fortsetter nå å bevege deg rolig oppover skråningen. Og rekke igjen ned i posen din. Og strø flere magiske frø utover. Og du føler og fornemmer forventningen. Og se oransje blomster vokser i en eksplosjon av farger rundt deg. Og du ser en blomstereng av oransje begynne å omgi deg. Men krokusen fødes. Oransje knopper åpner rolig opp for lyset. En eksplosjon av ringblomster finner sted hele veien rundt deg. Og din bevissthet fylles med den oransje fargen. Reflekter et øyeblikk på verdien som ligger i kontakt med dine medmennesker. Innse og forstå behovet for samspill med andre. Innse at du er fortjent med sosial aktivitet og kontakt med andre mennesker. Erkjenn den fantastiske evnen som du har til å påvirke og bli påvirket i samspill med dine medmennesker. Og nå går du videre mot det neste området i hagen. Og merk din oppmerksomhet gløde med forventning idet du strø dine magiske frø. Og opplev essensen av gul. Solsikke blomster vokser stor og høy. Gult lys reflekteres fra deres store hoder. Du beveger deg rolig fremover og opplev og erkjenne skjønnheten og duften av gule roser. Idet du går fremover påskeliljene, kjærtegner deg. Og du ser deres delikate blad utfolde seg foran øynene dine. Strø dine frø i den viten at gult vil vokse og florere. I dette øyeblikket erkjenn din evne til innsikt, til å flyte med forandring og å ta avgjørelse og valg
som vil gavne deg og gavne de som er rundt deg. Slapp av og sveve med følelsen av og takknemligheten for forandring. Med den viten at forandring for en sjel som går mot lyset, alltid betyr vekst. Vit at gjennom forandring, ekte vekst finner sted. Og beveg deg videre oppover til det neste området i den skrånende hage. Rekk ned i posen din igjen. Og med dine magiske frø du fornemmer en dypfølt indre fred mens du strør frøene som blir til en frodig grønn vekst. Se nytt gress og ny kløve spire frem rundt deg. Kjenn den friske duften av granbar. Og se utallige bitte små grønne blad på trærne som rister og vibrerer med en lyd som regn i en varm bris. Når du strør dine frø, som lover en kontinuerlig ekspansjon av det grønne, merk tryggheten av livets lys og tilstedeværelse dypt i ditt indre. I det du skaper en forbindelse med din kroppshelse. Fornem en styrkende følelse vokse dypt i ditt indre, og vit at du er i kontroll av din helse. Flott. Og nå fortsett fremover til det neste området på den grønne skråningen. Og strø dine magiske frø, og opplev et vidunderlig syn av det blå, i det blåklokkene spirer opp gjennom bakken for å hilse på deg. Se deg rundt og se syrenebusker, og ta ut flere frø fra din pose, og strø dem, og vent og se blå blomster vokser. I dette øyeblikket, vær takknemlig for den evnen som du har for å bli bedre kjent med deg selv. Og nå forestill deg at du står ved et stille vann. Kanskje det er en liten dam. Og det vokser en overflod av frodige irisblomster. Se ned i vannet. Og se det fantastiske speilbildet av irisene. Og ta og drikke litt fra dette friske kildevann. Vær takknemlig for din evne til å vite at dette er energien og naturen av ditt sanne vesen, som du tillater å komme til uttrykk hver dag i kjærlighet, fred og harmoni. Når du lukker dine øyne for å sove og for å hvile, er det dette vidunderlig vakkert stedet som du kommer til for å reparere og regenerere og fornye ditt vesen. Bekreft for deg selv nå at hver dag, i din bevissthet av denne vakre blå fargen, du stoler på at din intuisjon og kunnskap økes og økes. Og beveg deg oppover på din reise og rekk ned i posen og strø flere frø. Og oppdage at du befinner deg i en fantastisk stor eng med fiolette blomster. Fioler rekker opp til føttene, og du opplever lavendel og duften av lavendel
i det den fiolette fargen gjennomtrenger hele ditt vesen. Strø dine frø i den viten at de forårsaker og tillater en uendelig vekst av fiolett. Og erkjenn din evne til å skape bilder i ditt sinn, og å være fullstendig i kontroll av ditt liv. Fra dette området i hagen, se opp mot himmelen og se det rene lyset fra solen. Solstrålene er som en dusj i hele hagen, og du føler vibrasjonene som dråper med rent strålende lys, som dusjer deg og som dusjer hele hagen med helbredende energi. Og beveg deg nå rolig helt opp til toppen av skråningen, og strø de resterende frøene rundt omkring deg. Se og fornem et vell av vakre, hvite roser vokse rundt omkring deg. Og legg merke til den frodige veksten av gardenias og jasmin. I trærne og buskene rundt deg blomstrer nydelig spiree og hegg og hvite klatreroser. Føl en fantastisk glede i den viten at enhver av fargene, essensene og duftene som du har opplevd i denne helbredende hagen, er en nødvendig del av ditt vesen. Og ved å erfare og oppleve fargene og formene, du identifiserer med helheten, med kilden, med livskraften i allting. Alle sider og aspekter av ditt vesen vibrerer med de forskjellige fargene, energifrekvenser, og er åpen til dine behov og dine krav for vekst og forandring. Enhver av livets farger og energier er åpen til din forståelse og erkjennelse. En ny bevissthet og forståelse og innsikt av livets skjønnhet og livets kjærlighet omgir deg. Og nå, når du begynner rolig å bevege deg tilbake nedover livets åsside, gjennom fiolette fargede blomster, gjennom de blå, de grønne, de gule, de oransje og de røde blomster, vit at du kan besøke dette stedet når som helst når du vil, og at for hver gang du kommer tilbake, ditt indre vesen og ditt ytre vesen vil få en ny bevissthet av åsiden. Etter hvert som du vokser og utvikler alle sidene av ditt vesen, vil verden rundt deg forandre seg, og skjønnhet vil omgi deg. Helt rolig. Nå kan du begynne å være oppmerksom på dine sanser.
Begynn å bevege fingrene dine og tærne, og vær oppmerksom på din følesans. Vær oppmerksom på lydene rundt deg, og vær oppmerksom på pusten din og trekke pusten din dypt. Strekke litt på arm og ben, og når du er klar i ditt eget tempo, kan du åpne øynene dine og være oppmerksom på ditt synssans.